Ja, da skal vi se på et par småting når det gjelder iPhoto. Et par måter vi kan passe på bildene våre på. Så vi braker løs med iPhoto. Det jeg tenkte vi skulle se på først er hendelser. Vanligvis har du bildene sortert i hendelser. Og som du ser så har jeg nå markert en hendelse som er fra 2001. Og legg merke til, i underkant her, så får vi en del nyttige opplysninger. Her står det at disse bildene, de er fra 10. desember til 18. desember. Dette har kamera registrert automatisk, og dette legges inn i iPhoto, uten at vi behøver å tenke på det. Og så ser vi i tillegg, det er 6 bilder i denne hendelsen. Og hvis vi nå tar cursoren og drar sånn forsiktig over, så ser vi at vi kan da få en lyntitt på de bildene som er i denne hendelsen. Og så kan vi samtidig bestemme hvilket bilde vi vil ha som forsidebilde til hendelsen. Det er jo meget enkelt å velge selv hva man vil ha. La oss nå si vi vil ha dette gruppebildet her. Og nå trykker jeg bare på mellomromstasten. Nå gjør jeg det og går ut. Og se, nå har dette forsidebildet endret seg. Vi kan jo gjøre det en gang til, der finner vi, blar vi gjennom. Og der har vi en enslig person, jeg klikker på mellomromstasten. Og nå er det han som er forsidebildet. Men la oss nå se, vi går og åpner hendelsen. Og så skal vi ta en liten rask titt på redigering. La oss nå ta dette bildet her. Dette vil vi redigere. Vi klikker på rediger her nede. Og det første jeg pleier å gjøre er at jeg går på hurtigjustering, og så trykker jeg på det jeg kaller for tryllestaven. Det står forbedre. Skal vi se hva som skjer? Det skjedde litt grann, men så kan vi gå på juster. Og nå skal vi gjøre litt grann vilt her da. Så går vi kraftig opp på eksponeringen. Men hvordan var nå originalen? Har vi gjort bildet bedre eller dårligere? Og nå trykker jeg bare ned Shift. Og der ser vi, sånn var bildet før jeg begynte å herje med det. Så slipper jeg Shift. Og det har vi da hittil klart å redigere. Og sånn kan jeg da, mens jeg redigerer et bilde, så kan jeg sjekke med utgangspunktet, har jeg ødelagt bildet, eller har jeg forbedret det? Vel, det får vi nå se på. I dette tilfellet her, så velger jeg å gå tilbake nullstille. Jeg går ned og tar en gjenopprett. Men husk dette, når vi da redigerer bilder, mens vi arbeider med det, så er det ganske smart å trykke på Shift, for å se hvordan vi egentlig har utviklet bildet. Ha det bra!